Gitt med deg så har jo Egil hoppet på lenge, kanskje til og med lenger enn det du har. Ja, lenge på. Jeg fikk jo den store ære av å spille en gitarsolo på, hva heter den jo, den låten? Ja. Kom hit da, Egil. Kom hit til mikrofon. Når den først har begynt å trekke deg inn i samtalen, hvilken låt var det, sa du, Egil? Vis vaktene hjem. Det var en nydelig låt. Ja. Hvorfor spurte du Frode? Fordi Frode en mester på gitar. Ja. Og han spilte også på ureframføringen av dem. Vi har invitert på det, for da jeg anpusten, for jeg har gått opp fem trapper. Ja, du gikk jo opp trapper, ja. Da skal vi ikke plage deg mer, men det var Frode som spurte. Ja. Vi ble invitert, Frode og jeg, og Jørgen Bjerkreim, Harald Andersen, og Frode og Atfred Jansson. Ja, det var det, ja. Til Josefine, og levere noen nye låter. Ja. Så det var Frode, det var jeg. Og så var jeg såpass freidig at jeg spurte Frode, kan du bli med på sparket? Og han en sportinseri da. Og du vant jo årets låt eller noe sånt, tror du ikke det med den? Ingvar vant Nopas pris som beste tekst jeg har hørt. Ja, ja, ja. Han har også jobbet veldig med. Skal vi la Egil få lov til å puste litt? Og så han skal bli intervjuet etterpå, for ja, han har nemlig blitt forfatter. Jeg får være opplysende, Egil, om at jeg har gått fra Frogner og hit. Ja. Og jeg er ikke anpustende, ja. Nei. Opp trappa etterpå. Ja, ja, ja. Ja, det er hei, Egil Berg, velkommen. Takk skal du ha. Forfatter Berg er på besøk. Ja. Jeg er jo debutant, men det er ikke hver dag jeg kan si. Nei, men, ja, nei, du har ikke skrevet om livet ditt, om musikken din før? Nei, det har blitt før. En del plate, men det har ikke blitt av bøker før nå. Ja, hvor mange plater egentlig? Det står kanskje, jeg ser jo noen boken her, det står vel baki her en liste? Det burde vel stått, det er de som har sagt, det burde stått en diskografi. Ja. Men jeg har da alternativt et navnregister på 12 sider, som tar for seg 1300 navn i musikkbransjen. Men jeg skriver også litt om det, at det høres jo litt jordet ut å si at det ikke er oversikt over hvor mange plater gitt ut, men nå er det sånn at noen plater kommer kun digitalt. Og jeg er av den gamle fysiske skolen, som synes det var greit å ha en fysisk både LP og CD. Og nå er det noe som bare kommer digitalt, ikke det jeg har gitt ut, men Universal og en del andre utgir ting som ikke har vært utgitt for, kun på digitalt. Ja vel, ja. Ok. Egil Berg i musikkens tjeneste, historikk, digresjoner og tankespinn. Ja. Jeg synes jeg må få ha ryggen fri litt sånn der, fordi det går alle retninger. Ja. Når jeg først er innom et tema, så er det fort gjort å vinkle. Ikke av sporet, men jeg holder meg til musikken da. Ja. Og da er det mye jeg har å fortelle, om jeg har lyst til å dele med andre. Og da kommer det ikke bare et referat fra hva du har gjort, men også tanker rundt det. Ja, det gjør det, vet du. Ja. Ikke sant? Ja. Du vet, jeg begynte, mens alle de andre i klassen spilte i skolemusikken, så sang jeg i kirkekor. Oh, ja. Så mitt første kick, mitt første gåshudopplevelse, det var en hvitmalt kirke på Mørekysten i en alder av 10-11 år, når da tenorsolisten i Olavsguttene, Arne Eilif, sang Hear My Prayer av Mendelssohn. Da fikk jeg helt kick, ikke sant? Og da skjønte du at? Da skjønte jeg at det går an å få gåshud av musikk, og det kan være tidløst, for musikken var ikke det man har skrevet 100 år tidligere. På Vestlandet? Ja. Er ikke du fra Oslo? Møre. Vi var på turné, vet du. Å, oh, ja. Det var en forsmak på det videre livet mitt. Var du på turné? Ja, i 1960 med Olavsguttene i Danmark og Norge og litt sånt. Ja, for du sang der. Jeg sang der, og da hadde de sunget i Carnegie Hall i New York og sånn, og var høyt på strå, ikke sant? Mm. Og det var jo stas, det var Norges eldste guttekor, da han dannet i 1927. Så jeg sang der fra 60 til 64, og da gikk jeg av fordi det hadde stemmeskiftet, og så døde gitaristen ganske på likt, og ingen sånn turte å tavle etter koret da. Men hvem var det som presset deg inn der? Var det noen voksne i slekta som... Altså, jeg er jo oppkalt etter en sanger som heter Egil Silje, som også var sanger han endte opp da jeg ble Harry Belafonte Singers. Det skulle være en diftong i mitt fornavn, Øyvind, Eivind eller Egil. Og mor og faren min var fra Hamar, sånn at der var det en meget kjent musikkstørrelse som heter Øyvind Berg, som ledet kringkastingsorkestret. Ja, så de syntes det ble litt vær å kalle meg Øyvind Berg. Ja. Derfor ble det Egil etter det operasangeren Egil. Så du er indirekte oppkalt etter den berømte dirigenten? Ja, kan du si. Øyvind Berg. Det var ikke det kringkastingsorkestret? Visst var det veldig. Kork, som det heter. Ja, vel. Ja. Og det, alt dette er med i boken? Det er med i boken, for jeg begynner på Vilsen, ja. Og altså, det er ikke så mye fra 50-tallet, men det er klart når rocken gjorde sitt inntok, ja. Og Elvis Presley og Chuck Berry kom på banen, så ble det lagt merke til.
Men jeg skriver også med at dette ble jo ikke spilt noe særlig på radio, for ikke på norsk radio. Nei. Så vi trodde jo på Nesten Rock var Tommy Steele og Paul Anka og Elvis Pat Boone og sånt, for det ble spilt på radio. Ikke de røffeste gutta? Nei. Nei. Før etterpå. Nå jo den demokratiseringsprosessen total, så nå kan du høre hva du vil, når du vil, hvor du vil, ja. Har jeg inntrykk av. Mm. Men du må vite om det på forhånd, da. Du må vite om det. Trouble and Tea. Oi. Tør vi gå så langt tilbake? Ja, vi tør gå så langt tilbake, og da det morsomt. Jeg har også et kapittel i boka som handler om samlere. Det mange som samler på musikketing, da, vet du. Og så fikk jeg forespørsel igjen fra en komponist som sang i Manfred Mann på stedstaden som heter Mike Dabo. Han var på jakt etter alle coverversjoner av det han hadde gjort, blant annet Trouble and Tea med Oslo-gruppa Morgans, som jeg da spilte i. Så det ble vår første single i 67, som jeg spiller Epiphone-gitar. The Morgans, innspilt i 1967, Egil Berg spilte gitar og sang. Mm-hmm. Og ikke tangenter her. Nei, det var Per Bråten som spilte orgel. Når fikk du lov til å slippe til med... Det var vel singeren etterpå, som var den første gang jeg fikk lov til å spille en egen komponert låt, Eiles. Der spilte jeg piano og orgel, og så ble det vel mer av det utover med på 70-tallet. Ja. Men bygd som gitarrist. Og jobbet deg oppover. Ja. Og nå er det piano. Ja. Nei, du spiller jo gitar også på konserter. Fortsatt. Og denne låta har du også brukt flere ganger. Det er en solid Manfred Mann-låt. Ja, jeg ble invitert nå i september i fjor med et ungdomsband. Det var ungdommen på 40 år omtrent, som heter Pete Berry and the Shakeset. Per Øyder, Perry Deer and the Shakeset. På Rådhusfrika i Oslo lurte meg at jeg kunne spille Trouble and Tea sammen med disse her. Da. Og de hadde øvd ordentlig, så det låt som Morgans. Jeg fikk utlevert en rød plankgitar og så på scenen. Og kjente hvordan det var med den type lyd da. Du hører jo her at det farfisa, orgel og det det var ikke sett sanganlegg og monitorer var feikt og alt dette her. Men det er jo, så, eller det var jo sånn akkurat da denne ble spilt i. Morgans, varte det bandet lenge? Par-tre år.
Vi spilte 200 konserter rundt om. Ja. Hun gikk jo på skolen, vet du. Så de lengste reiseavstandene var liksom Gibraltaren og Halden og Rjukan og sånn. Med buss? Med buss. Plass i to foran, og liksom måtte ligge bak sammen med instrumentene. Livsfarlige saker. Du var jo ute for en veldig stygg ulykke med en Jo Jordahl-singer. Ja, men dere tenkte vel ikke noe særlig på det da det var Morgans og... Nei, det er klart, dette var jo før sikkerhetsbeltenes tid også. Ja. Så det var sånn alt av å bare dra går det. Alt var annerledes. Ja, har du, i den boka, i musikkens tjeneste, så har du vel vært nødt til å skrive om den forferdelige ulykka? Skriver om alt jeg har vært på i musikkens tjeneste, som sagt, da, og da kom vi ikke utenom det. Det var jo like til at det skjedde, så var vi litt engstelige for at det skulle vedhefte oss resten av tiden. Mm. Og, men jeg skjønner nå at det selvsagt en del av historikken, så det ikke noe for tid heller. Nei, men altså, dere kjørte, og så kom det et ras, og så traff bussen til bandbilen, og tok med seg... Fire mennesker i til beste alder, som så sin siste øyeblikk da. Og det var to folk i banen, Håkon Helsvik og Finn Andresen, og så var det to teknikere, Kurt Adolfsen og Bjørn Terdybyk. Det er jo forferdelig. Det er brutalt. Så vi brukte jo et år før vi vurderte, mens vi vurderte om vi kunne klare å komme oss tilbake igjen, så valgte vi det da. Ja. Livet går, som de sier, videre. Gjør det. Og du har gjort mye musikk etter det, Egil. Ja, det har blitt mye musikk da, både på plater og ikke minst fra scene og nye ting da. Men du har blitt mer soloartist enn bandmedlem nå. Ja, du vet, Jordan Svingers ga ut, jeg har ikke helt oversikten da, over antall plater, men det er veldig mange. Men det har blitt en del soloting, det er veldig morsomt også å spille med andre. Og nå hadde vi nettopp, fikk jeg hilse fra Frode Alnes her, som gikk på før meg. Og han er jo en av de mestrene jeg har fått spille med, både fra scenen og på plate. Og det er Kick. Ja, og spille med folk, flinke folk som du ikke har spilt med før. Ja, som kommer nye innfallsvinkler og så på ting og tvang, ikke sant? Hvor lenge har du holdt på? Du må jo ha holdt på i 60 år. Ja, jeg ga ut når platene spilte nå, da kom jeg 67, så er det et regnstykke for de som kan den slags. Ja, jeg kan ikke sånt. Men det er en stund siden. Og likevel, gi musikken deg et kick. Gjør det, absolutt. Heldigvis. Og i det siste så har du jo skrevet mye med Hovland. Ingvar Hovland, ja. Fordi, og det har blitt mer norsk enn det var i en periode. Ja. Du vet, jeg var på en markering hvor man skulle gratulere Vamp med kjempesuksessen Månemann. Ja. Og da hadde jeg vett på gård bak i kulissene, og også gratulere tekstforfatteren til denne låta. Og det var Ingvar, og han kvitterte med å gi meg en bunke tekster, si om du kan gjøre noe med dette, sånn. Og det kunne jeg. Og så kom jeg tilbake med knippe låter, og det var en 3-4 album siden. Ja. Og vi skal ha en fin forestilling nå på neste uke som heter Bokhylles på Josefine Visescenen i Oslo. Som vi tar for oss hva de store forfatterne Rimbaud og Hemingway og Mykle og Coverdon og disse her kan ha betydd for ny musikk som både kan gi meg kick og Ingvar kick til å lave nye ting. Så det stopper ikke? Nei, det ser ikke sånn ut enn så lenge. Eyeless, var det den du nevnte? Er det fra Alhambra? Den ble utgitt der som et bonusbord, altså den ble utgitt med Morgans i 68 var det vel, og så ble den lynspilt 10 år etterpå med New Orleans Swingers, så den har hatt et langt liv i forskjellige samlinger og sånn også. Da vet jeg ikke helt hvilken versjon jeg har funnet. Det hører vi. Why burn inside?
major stone that's appearing constantly. She thinks she still has it now, but fate has made it somehow hard for her to realize reality. Ja, fra Morgan Steele og Egilberg. 68, ja. Ja. Året etter en Trouble and Tea. Ja. Hvor får vi tak I boka di? Boka bør få tak I rundt om I bokhandlere. Om ikke de har tatt inn, så går det I hvert fall å bestille på nett. Ja. Jeg vet at du kan få kjøpt den hos Big Dipper og Atrosmo og Plattekompani. Og andre steder I landet får vi høre det. Ja. Hvis man går I butikken, så det ikke sikkert at man har tatt inn svære lagerhall, men hvis du går på nettet og klikker deg inn ja, så kan du bestille. På Ark og Nordli og Valmotete. For dette jo en bok man må ha. Synes du ikke det? Jo, hvis man vil vite litt om fortiden sin, altså det som skjedde før I fjor. Ja, det jo historikk her også, vet du. Hvor mange forskjellige musikere har du jobbet med, tror du? Det vet jeg ikke. Det umulig å svare på. Det faktisk det. Vi kan jo begynne øverst og nevne Chuck Berry og Scott Moore og James Burton, og så går det var det. Ja. Det mye kunne skrive på det planet. Mm. Men det har jo da gjort at impulsene har vært mange og sikkert viktige for deg. Så. Det har det, vet du. Og det klart, jeg vokste opp på rocken, men det veldig greit å ha et vis syn på det, og kunne skjønne annen musikk også. Som sagt, jeg begynte med Kikk ut det går, og har gått forhold til veldig mye annen musikk. Og nå du blitt visesanger. Ja, nå legger man I det begrepet der. Det jo, når du har en tekst som forteller et eller annet, og du fremfører den uten trommer. Nei, det bare altså, de mest ortodoxe som mener at du ikke kan ha trommer til viser. Du skjønner, jeg sendte inn en gang til, var det Spillemann kanskje, I sjanger viser, og da fikk jeg beskjed om at nei, du vel mer I rock. Ah, ja, sånn, ja. Og du vet når Leonard Cohen og Paul Flott også rock, så kan jeg godt være rock, ja. Ja. Men egentlig det jo ikke det Og dessuten disse sjangergreiene jo bare Det plunder og heft Det jo det, vet du For skal du sammenligne med Metallica og AC/DC Så jo også Lena Cohen og Paul Flott litt annerledes Men det rock da Vi får bære over Det var en kvikk overgang, tenker jeg Til den siste låta med dette ja. Bære over Og det deg og Hovland Det meg og Hovland Og et utsøkt ensemble av musikere Som innebærer da Jørgen Bøgeberg og Rune Arnesen Og Gerd Sundstø Og som på det nye albumet Skygg og Sol. Det riktig. Og som nå kommer, kommet på vinyl. Ja. Som da man da kan slå to flyer I et smekk og gå på nett og bestille både bok og vinyl. Helt riktig. Egilberg, takk for at du kom inn om. Takk skal du ha. At jeg sviktet og erklært ugyldig det løftet som pliktet så nå jeg skyldig men be om et må du få rett selv om
jeg ikke holdt hva jeg lover, kan du bære over? Kan du bære over? Kan du bære over med meg? Og kan du bære meg, bære meg over? Bøyer min nakke og tilstår min brøde. Jeg glemte å takke for helse og føde. Jeg tatt det for gitt at jeg puster fritt, og at her er det trygt når jeg sover. Kan du bære? Kan du bære håp? Kan du bære over meg? Kan du bære meg, bære meg over? Bære meg over som en herløs hund. Bære meg over når jeg ikke selv når bønn. Nå står jeg i strømmen og ber om en gave. Den sterkeste drømmen vil drukne i havet. Kan du gi meg ditt smil og en nådefull hvil i det stilleste hvite alkover? Kan du bære over? Kan du bære over? Kan du bære over? Kan du bære meg, bære meg over? Bære over med Egil Berg. Tekst Ingvar Hovland.